Hvis du skal screene psykiske lidelser bredt med et hjelpemiddel, enten du jobber i kommunale helse- og omsorgstjenester, da inkludert fastleger og dere som jobber med helse i fengsel, eller spesialisthelsetjenesten, så har du i praksis to valg. Det ene er miniscreen, som bare finnes i Checkwear og koster 50 kroner per bruk. Den andre alternativet heter ropscreen. Det screener de aller fleste psykiske lidelser, mye av det samme som med miniscreen, men det er gratis, det er i Checkwear, og det kommer på flere digitale plattformer etterhvert. Du finner mer informasjon om det intervjuet på rop.no/ropscreen.